Velkommen tilbake til kanalen. Da er det vel på tide å se hva jeg tenker at jeg skal ha med på Romeriksåsen-turen vår i mai. Så det er litt fram i tid, men det er ikke så veldig mye som avviker fra Nordmarka-turen vi gikk i mai i fjor. Jeg skal ta dere med en kjapp tur gjennom haugen. Og så ser dere hva jeg har med til meg på tur. Det hele starter jo med sekken. Det er en Osprey Tempest 40. Det er den samme sekken jeg hadde i Nordmarka-turen i fjor. Jeg bytta ut Bergan-sekken, Romsdalen 65 mot Tempest 40. Den kommer jeg til å bruke i år også. Veldig fornøyd med den sekken. Den har jeg brukt så å si daglig et år, og den holder mål, ikke noe problem. I sekken i bunnen så bruker jeg en vanlig søppelpose for å få den vanntett. En helt vanlig. Jeg liker de som er litt gjennomsiktige, jeg vet ikke hvorfor, men uansett. Oppi den søppelposen så har jeg... Jeg har min overdyne, eller overquilt, fra Hammockier. Det er en Barrow Economic 10 Fahrenheit. Så det er mer enn godt nok til det jeg trenger. Det kan nok være litt varm, men den skal jo uansett være med. Jeg har en i svart og en i blå, de er helt like. Jeg vet ikke hvem av dem jeg tar med meg, men svart eller blå. Den går da opp i posen i bunn. Så har jeg hengekøya min. Det er Superior Gear Hammock. Det er en hengekøy med innebygd under dyne. Så den også er ned til 18 minus, altså 0 Fahrenheit. Så inni her er det... Mønnesnor og oppbevaringspose til mønnesnoren. Ja, den er jeg fornøyd med. Kommer ikke til å bytte den ut. Den skal være med. Også i den posen, nederst i sekken. Så kommer jeg ikke til å gå med dunjakka på meg. Men jeg skal ha den med... til jeg kommer frem på kvelden når jeg skifter. I verste fall så sover jeg inn hvis det blir for kaldt. Lett tynn dunjakke oppe i bånden av sekken i samme posen. Most ned. Så har jeg tarpen min. Det er 12 fot Journey med dører. Den har dere sett i utallige videoer. Jeg hadde 11 i fjor. I år har jeg 12. Så den kommer i en sånn mesh, en sånn myggnetting, sånn slangeskinn. Så den ruller jeg bare sammen. Og så har jeg en alltid utsida sekken, utelomma. Jeg kan vise dere hvordan jeg pakker sekken senere. Så den er alltid med. Plugger, noen titanplugger fra Superior Gear, veldig små og tynne. Jeg har med 4. Fire plugger. Eller 6, jeg er usikker. Kommer litt an på vær. Er det meldt veldig mye vind, så kanskje jeg koster på meg 2 ekstra, men i hovedsak 4. I den posen, med noen ekstra snorer som er til dørene mine. Men det veier så å si ingenting forskjell. Den også går i utenpå lomma, sammen med tarpen. Jeg har med hengekøye opphenget mitt. Det som heter Elite fra Superior Gear. Det er en whoopie-sling med en krok på. Og en karabinkrok i denne. 2 stykk, også i ytterlomma på sekken. Så har jeg
et lite teppe. Det er egentlig en gammel teltduk som jeg bare har skjært opp en bit. Som jeg legger under sekken, under hengekøya, sånn at jeg kan stå på når jeg skifter. Den veier så å si ingenting. Kjempelett liten sak, du kan bruke egentlig hva som helst, men jeg hadde en gammel teltduk, så da ble det det. Den også går i ytterlomma på sekken, for den er som regel våt på den ene siden. Så har jeg en stol. Jeg kan klare meg uten stol med et sitteunderlag. Men denne veier 400 gram, så 400 og litt gram, så den blir nok med. Den var med i fjor, den hadde jeg bruk for, og den blir nok med i år. Så den er ålreit. Den pakkes sammen. Sånn, og går på toppen av sekken min, inni. Og det setter sammen. Så det tar ikke noe særlig plass. Så den er med. Matposen i år er hakket mindre. Vi har en dag ekstra, men vi har funnet litt nye ting, litt andre ting. Så matposen og snacksposen. Litt snacks, litt mellom slaget. Så det er med. Det går oppå søppelposen når alt det andre er trøkket ned, så legger jeg dette på toppen. Så det blir sånn midt på ryggen. Sovetøy, skiftetøy. Jeg har en ull-T-skjorte i merinoull. En kneull-bukse som jeg har i merinoull. Det er det samme jeg brukte i fjor. Kommer også til å bruke dem i år. Jeg har et sokkeskift og en underbukse. Så har jeg alltid med en bøff. Bruker den i halsen. Bruker den som sovemaske. Når jeg er ute. Så den er med. Så har jeg nok mest sannsynlig med meg den tynne lua mi. Bare fordi det er litt surt på kvelden. Det er litt ålett og sliten etter en lang dag. Jeg må ikke ha den, men den blir nok med. Det også går opp i den søppelsekken i bånden av sekken. Så, toalettsaker. Håndkle. Tannbørste, tannkrem, medisiner. En liten medisinball for såre muskler. Håndvask. Dette her er såpe i tynne flak, som du bare blauter i hendene, og så vasker deg med. Litte grann Lukoteip, så du slipper gnagsår. Vaskeklut i sånn mini-variant. Når du tar vann på den, så går eseren ut. Superlim. Hodetabletter. Det var toalettsaker. Den går opp på sekken bare. Dopapir. Motserviett. Liten pakke. Hangtime hook. Den henger jeg på mønnesnora mi, og den kan jeg feste mobilen på. Enten til å filme i hengekøya, eller å se på filmserie, lese noe, et eller annet. Luksusartikkel, men den er med. Vindjakka mi, den tynne som jeg alltid har med. Veier ingenting.
men er utrolig grei å ha. Så jeg slipper genser når jeg er ute og går. Og jeg slipper å bli kald. Den tar jeg bare ut av på dunjakka hvis det blåser litt på ettermiddag. Funker kjempebra. Den ligger mest sannsynlig i lokket på sekken min, så den er lett tilgjengelig. Hvis ikke det regner, da kan den gå ned i sekken. Kjelen blir som i fjor. Monsen 750. Med lokk. Oppi den så har jeg med en liten kniv. Kunne vært mindre. Hvis jeg finner noe mindre, så kan jeg bytte den ut. Bare for å få åpnet matposer og skjære teip og hvis det er noen ting. Men ellers så er det en veldig fin, skarp, fin, liten, med en sånn hempe på, så du kan henge den hvor som helst. Den ligger oppi her. Brenneren min. Pocket Rockets. To er det vel. Den er med. En liten bikk. En liten vaskefilleklut. Kan jeg bruke til å tørke tarpen med hvis den er veldig våt, før jeg pakker den sammen. Eller den kan brukes til å vaske med, eller hva som helst. Og så kjel. Brukes til vannkoking, til kaffe, til alt. Det er det jeg har. Jeg skal gå sammen med flere andre. De to andre har hver sin gassboks 100 gram, og jeg har brenneren. Så da slipper jeg å bære. Så den er med. Usikker på om jeg har med kosin. Jeg tror ikke det. Så den er nok ut. Titanskje. En stykk. Den er med. Mine to vannflasker. Jeg drikker mye på tur. Jeg har vurdert om jeg skal filtrere vann. Det gjør jeg ikke. Så jeg drikker det jeg finner. Jeg bryr meg ikke noe om å bære to. Fordi jeg drikker såpass mye at en kan fort være for lite. Så jeg har en i siderommet på sekken min her. Og så har jeg fått fiksa meg en karabinkrok i toppen av den ene. Så den kommer jeg til å ha hengende på skulderremmen min her. Jeg har en sånn strikk på den. Så jeg putter flasken oppi, og så fester jeg den med en karabinkrok på toppen. Og da har jeg den andre her nede. Så de to er med. Gåstaver. De har jeg alltid med. Jeg har tatt alle bånd og alt mulig rart på de. Jeg liker de veldig lett å finne. Jeg skal prøve meg på med gummifoten i vår. Så er det jo pigg under. Den er justerbar. Veier ikke veldig mye, det er aluminium. Jeg har med duct tape. Gorilla tape. L-type, og så skal jeg ha to runder her med sports-type. Og da bruker jeg den også som kamerastativ. Fester kamera der. Så de skal med. Jeg skal i år ha gamasjer. Jeg er veldig fornøyd med de her, fra Outdoor Research. Outdoor Research, som jeg har brukt før. Jeg har brukt dem lenge, og jeg er fornøyd med de. Jeg hadde ikke gamasjer i fjor. Var en bommert, tror jeg. Så i år så har jeg de med. Vi får se på været. Men jeg skal litt til at jeg ikke tar de med. Jeg har de jo på meg tross alt, så. To stykk. Jeg går i shorts, som vanlig. Norheim, veldig tynn, lett shorts. Litt på kne lang. Tørker fort.
Syntetisk t-skjorte. Billig variant. Tørker fort. Syntetisk sokker, samme som jeg brukte i fjor. Abra er at jeg skal ha høye støvler i år. Så jeg må nok ut og kjøpe noen nye som er litt mer enn ankelsokk. Men teorien er jo der. To syntetiske par med sokker. Går jeg med et, og så kan jeg bytte. Så tørker de underveis. Rumpetaska mi. Den har byttet ut med en lettere variant. Den gjør jeg som vanlig. Henger den foran til snacks og andre ting jeg måtte trenge i løpet av turen som jeg går på. Så vurderer jeg campsko. Ja, jeg vurderer. Vi får se. De veier jo ingenting, men de tar plass. Så kanskje de blir med. Kanskje jeg hiver de på en karabinkrok på utsida av sekken. Vi får se. Mulig. Sko. Jeg har to alternativer. Jeg har disse crispy skoene. Rauma heter de. De har jeg hatt en stund. Hadde en greie hvor jeg følte jeg fikk vondt i tærne. Bytta såler som ikke bygde så mye. Skinnsko. De er gode. Tunge, men de. Eller nyinnkjøpte Kaha Special Edition fra Hoka. De veier 500 gram per stykk. Vanntette til oppe her. Gode å gå i. Vet ikke. Så det blir Elle Melle. Med gamasj til. Vi skal ha en prøvetur i april. Og vi tar med oss utstyret, går ut og prøver, går en dagsetappe på 11-12 kilometer. Så på den turen så bestemmer jeg meg nok for hvilken sko jeg bruker. Usikker på om jeg skal ha med meg begge, eller om jeg har bestemt meg for det. Men da kan jeg prøve å fortelle dere hvilken sko jeg skal ha. Det er vel det. Har jeg glemt noe, så skal jeg gi dere beskjed. Men jeg tror vi er i mål. Ah, jeg tror det. Så hvis dere vil se hvordan jeg pakker det i sekken, så har dere sett det før, ellers så lager jeg en ny video på det. Heng med. Det er ikke så lenge til tur, men det er en stund, men det er litt forberedelser igjen, så koselig. Vi ses.